Sånn. Nå måtte de slikke her, vet du. Ja. Her er det altså mye flere her, da. Skal vi se. Det er akkurat at det begynner å være ute nå. Det er bare bra at det kommer. Dere får bare følge med litt nå da, siden vi har fordelt roller. Så da skulle vi skal vi se. Den som er nummer 1 nå da skal ta oss og eller det er jo å motta da en forespørsel, sant? Og den kommer ifra kunden, ja, så den som var kunde må fylle ut den forespørselen da. Hvor er kundene? Rekker på hånda. Der ja, 1, 2 kunder, 3, 4, bra. Og da skriver vi på, ser du der, hva er det dere har lyst til å kjøpe? Det har jeg bestemt. Det er en bag og et hjullager. Så det står der på side, du kan bare rive fra hverandre de arkene, så det er litt lettere. Det står der på side 2. Sant? Det står da at det er en bag med varenummer, antall og salgspris. Så da fyller jeg den ut. Det skjemaet skulle jo helst vært på full size der, men vi får tåle det sånn som det er. Bare riv de to. Trykkeriet som ikke kopierte opp en per side som skulle gjort det, men det er noe greit. Skjønner dere, sant? Fyller inn den der, og så sender den videre. Nå har jo alle dokumentene, så det gjør ikke noe om vi bare sender hele dokumentet videre, så slipper å sitte og rive. Og hvis noen vil ha ekstra, så har jeg jo her. Så når kunden har fylt ut den, så sendes den inn til salgsavdelingen, som mottar her. Nå skal vi tegne opp kunden. Oi. Så det som ikke står, dere holdt på med, eller det som ikke var i boka, så står det liksom kunden da, kunde, det var en bedrift her borte, som gjør noe mot det der. Så da er det sånn at kunden sender forespørsel inn her, det er jo den her egentlig, dokumentet der. Og dere som kom nå, dere kan fylle inn. Jeg lagde jo sånn åpne felt her på side 1 og den side 2. Så fyll inn ifra tavla da, sånn cirka bortover, så dere skjønner hva som foregår i salgsprosessen. Det er 8 steg, 8 aktiviteter. Bare litt smått der. Men det står i boka, og da det står på side 70 eller noe i boka, så går det an å se det her. Det var, jeg skulle egentlig ha det kopiert i hele, så en eller annen grunn så han ikke det. Han kopierte to på hver side, så må bare beklage det. Men det står det her på side 77, tror jeg det, eller noe sånt, rett etterpå. Så det er bare å så skrive, se i boka da, der det er blitt for smått. Thank you.
interior number. Oh, actually, it's wrong. Greit. Og så lager jeg et tilbud. Quantity 2. Price to two. Hi. Hi. This is what we're trying. Okay. Hvordan går det? Har selgeren fått inn tilbudet? Ja. Og hva, og da har du laget et tilbud og sendt det til? Tilbake til kunden. Akkurat, og kunden lager en? En kundeordre. Ja. Bra. Er dere der? Hva er dere opp med? Hva er tilbud? Skal vi se hva... Der er det... Den er jo Birgitte gjort. Nei... Åja. Ja, da var det første... Jeg kommer... Jeg må, skal vi se den første her. Hvem som var kunde her da? Ja, hos dere. Ja, men nå er det... Men det her, dere... Der er kunden. Og du har sendt forespørsel. Og så har du har laget et tilbud. Har du sendt det til han? Ja, han må se tilbudet før han må ikke begynne å selge noe før dere har fått bestilling. Nei, det, bare ta det du fylte ut, det er det tilbudet og sendt til han. Hannes har han for så vidt forhåpentligvis en kopi, men du kan bare sende det så han vet hva han har... Ja. Så når du får inn noe tilbud... Nei, du må lage en innkjøpsordre... Å, du har allerede laget innkjøpsordren. Ja, du har laget den, men det er litt juks da, for at det blir ikke juridisk bindende hvis du har laget den, men det er greit. Han var noe enig. Hva er det da, ja? Ok. Så du lager innkjøpsordren, ja, for du er på salg? Ja. Nei, kunden lager innkjøpsordren. Ja, kunden mottar innkjøpsordren, mener jeg. Du mottar innkjøpsordren. Og så, når du har mottatt den, hva gjør du da? Lager salgsordren. Akkurat. Den, ja. Så den må du fylle ut, og når du har gjort det, så sender du den til... Akkurat, og det er sikkert du. Bra, og der har vi økonomisjefen som sitter og venter og følger med. Ok, nå skal vi se. Hva kunden er du? Nei, hva var du som var kunde? Nei, var du? Selger. Du var kunden, ja. Så sendte du. Og nå, hva du gjør nå? Du lager en innkjøpsordre, ja? Ja. Eller det var det ikke som skulle lage innkjøpsordre. Jo, for du er... Nei, ja, du er... Selgeren. Selgeren, du, ja. Så du skal ikke lage innkjøpsordre, nei. Du sender et tilbud, du. Ja, det er den salgsordren vi skal lage. Ja, etterpå, ja. Men nå skal vi se, hvor du fikk inn forespørselen. Ja, den. Ja, og så skulle du lage et tilbud. For at hun ber jo om å få et tilbud fra deg, da. Ja, tilbudet er jo det. Ja, har du sendt det til henne? Nei. Du må sende det til kunden. Jeg hjelper å fylle ut, men hun kan fylle ut. Ja, du må jo, ja, du kan jo fylle ut, men du må ikke fylle ut innkjøpsordren før du får...
Nej, alltså du måste fylla ut inköpsordern, det hon ska göra. Ja, det men nu men hon kan fylla ut total nu då för jag började. Ja ja. Men i kalkylator 4000 blir det. Jo, men det kan hon göra det. Får se. Nej, hon på tillbud, ja, akkurat. Mm, ja. 400 där på 400, den första, men på nästa blir det väl 4000, ja. Ja, det stämmer, det 4000 på nästa där, så det blir akkurat. Ska han ta med taxi och sådana ting? Nej, vi bara tar nullen det vi tar nu då, för att göra det lite enkelt. 4-4? Ja. Bra, och så då sänder du det där tillbudet till hon, och så ska hon fylla in en inköpsorder. Okej, vem som är i business här nu? Jag ska tillbaka till hon. Hon har fyllt ut inköpsorder. Okej, bra. Och då så får du på salget, du får en inköpsorder. Och då ska du ta och fylla in salgsorden, ja, bra. Very good. Och hur vi är på inköpsorden. Ja, doker vem som gör det? Han lager inköpsorder, ja. Ja. Och så ska jag mot han lager så att ja. Du på lagret och ekonomi. Okej, okay, då har vi kontroll. Du närmar sig och mens dere sitter och slappar av, dere som inte har något att göra på, så går det an och blar lite i boken och se, för där står det väldigt detaljerat vad dere ska göra för något och i olika blad om på nästa sida så står det liksom så att vi står tar dokers dokument då, som är för exempel på lagret, så ska ha ett sånt picking dokument som ska fyllas ut. Så står det ju allt du ska fylla ut väldigt detaljerat förklarat. Det är det de numren refererar till. Det står i texten numret. Så vidare. Så går an och se lite där för en är förberett på att göra jobben. Så må du kan som ja, kan han signera så när han får inköpsrätten ska han signera. Nej, det är väl du som signerar för att det är ju ska vi se nu på sidan authorize. Det är ju på tillbud, tillbudet men så blå om purchase order, purchasing agent, det är ju för kunden det. Alltså det är inköps, så det är du som har signerat. Okay. 4, den står säkert inne här, det så. Men den står helt säkert där. Bra. Sån, och då får du in en inköpsorder, ja. Och vad gör du då? Salgsordern ska jag laga då. Akkurat, bra. Egentligen akkurat så för att vi ska hålla reda på hvis någon lurer på hur långt det kommer i salget så kan vi se på den här ordern då så ser du vem som skrev under. Så den ska egentligen sändas fram och tillbaka nu eller de tar en kopi och sänder men vi har ju bara ena så vi ska sända så när ena är färdig så kvitterar den och den på lagret är färdig kvitterar och så vidare. Så nu ser den så ser du hur långt. Så den salgsorden måste sändas lite fram och tillbaka, sant? Och jag ser det för att alla ska kvittera efter vart så när den är färdig så ska alla ha kvitterat som så det står.
så nå er salgsordren vist her på skjermen, sånn så den på salg, salgsjefen skal fylle ut, men så skal jo også andre fylle ut på salgsordren. Så husk at akkurat så innkjøp, så var innkjøpsordren et veldig sentralt dokument, så her er, salgsordren et sentralt dokument, for her skal alle ha skrevet på, så den sirkulerer litt frem og tilbake. Hvem har mottatt den? Sant? Hvem er det som har pakket på lagret? Hvem er det som har sendt ut på lagret? Hvem er det som har sendt ut faktura? Hvem er det som har mottatt betaling? Den som har skrevet under der, det er altså den på salg, og så er det på lagret, og så er det på accounting, eller på regnskap. Er noen som er ferdig?